Tore Slind, det har vært spennende på slutten. Overtidsmål nok en gang. Hvordan kjente han og seieren her? Nei, seieren han kjennes jo selvfølgelig meget bra. Men vi gjør jo fryktelig vanskelig for oss selv igjen da. Vi skulle jo egentlig utdrage og revansjere litt, i hvert fall første gangen mot Strøyn. Men igjen så kommer vi under og vi sliter litt og får til å sette det spillet som vi hadde tidligere sesongen. Det er flere årsaker til. Det er klart at det er det som kommer inn, det gjør en god jobb, men det er klart vi savner Sondre spesielt der i den ankerrollen som vi hadde i vår. Så vi sliter litt i forhold til det med en som anker eller to som anker. Så, men jeg fant noe litt ut av det i dag, tror jeg. Så seieren er herlig, men Ballstrand føler seg sikkert samme som Strøyn, litt snytt. Nå venter for to neste kamp. Blir det på samme måte der vi ligger kompakt, og så satser vi på giftige overganger der, eller blir det mye flikkflakkspiller? Jeg vet ikke at vi lager så forferdelig godt kompakt i dag, men det er klart det er jo en fordel å ligge kompakt når vi skal gjøre det. Men for det to er en ny kamp. Det er mulig en som Ole Morten ute i den kampen med skade. Så. Men vi har stå opp mye som reiser opp. Vi har vært solide på bortebane i år, og det har jeg tro på at vi kan være i fordel. Det var i grunn av, så takk skal du ha, så får du lykke til videre, og så får du gratulere med seieren. Takk.